Den 23. mai ville Concerto København fremføre samtlige av Johann Sebastian Bachs 6 Brandenburg konserter. Det blir en begivenhet, for det er sjelden at de fremføres samlet. Som oftest er det bare en eller to man hører, men her kan man høre alle sammen. Og Bachs Brandenburg konserter er en veldig fin inngangsportal til barokken, fordi den forteller så mye om alt det barokken egentlig representerte. Denne, hele denne seksdelte komposisjonen, kan man nesten si, den kom til ved en tilfeldighet egentlig. Bach ble sendt av fyrst Leopold i Köthen til Berlin for å kjøpe et nytt cembalo. Og da han var i Berlin, så hadde han en liten konsert hvor markgreve Ludvig Christian var til stede. Han var halvbror til kongen, Fredrik den første Wilhelm. Og han ble meget imponert over det han hørte, og sa til Bach at han veldig gjerne ville at han skulle sende ham noen komposisjoner. Og Bach ble naturlig veldig glad for det, også fordi at hans engasjement i Köthen var litt usikkert, og han tenkte kanskje jeg kan få en mulighet til å komme til Berlin. Og så brukte han en god del tid på dette. Han hadde jo mange komposisjoner som var fremført en gang, men ikke flere. Og han tok disse, og så satte han dem sammen til 6 stykker. Første har 4 satser, de andre har 3 satser. Og den 24. mai i 1721 skrev han så et dedikasjonsbrev til Ludvig Christian. Meget ydmykt brev, hvor han sier at han, som var utstøtt av Gud med et lite talent, har forsøkt å gjøre så godt han kunne, men han var klar over at den store kongelige høyhet nok ville finne mange mangler og feil. Men det fant han ikke, rett og slett fordi det aldri ble fremført. Fordi det var ikke noen orkester i Berlin som kunne fremføre det. Og derfor så la markgreven hele komposisjonsbunken, de 6 konsertene, i sitt bibliotek. Og der var de inntil han døde i 1735. Da ble de solgt for en slikk og ingenting og forsvant. Og så i 1849 så var det en tysk forsker som i Brandenburgs arkiver fant disse komposisjonene. Denne Wilhelm Dehn ble veldig, veldig forbauset over det. Han hadde ikke sett dem før, og fikk dem fremført året efter. Akkurat 100 år efter Bachs død. Og efter det så er de blitt ofte fremført. Og i 1879 så kom det ut en stor biografi om Bach, skrevet av en annen tysker, Philipp Sitter. Og han var det som kalte disse 6 konsertene for Brandenburg-konserter, som det senere er blitt kalt. Veldig praktisk å ha et sånt navn. Det som karakteriserer disse konsertene er deres mangfoldighet. Han skriver selv at dette er konserter for flere instrumenter. Men det er ikke bare for flere instrumenter, for det er det jo. Men det er også dette at han varierer det. Han viser liksom hele samtidens spekter. Fra den franske menuett til sin egen polyfone stil, hvor han altså skriver fuger og det hele. Altså melodier oppover hverandre. Men samtidig så viser han også alle instrumentkombinasjoner. Det er mange forskjellige instrumentkombinasjoner. For eksempel i den første så bruker han naturhorn, 2 naturhorn. I den andre bruker han naturtrompet, 1 som er solist i den første og den siste sats. Ikke mellomsatsen fordi at de var stemt for dur og ikke for moll, og mellomsatsen er i moll. Og den tredje den er for flere instrumenter, men med litt fiolininnslag. Og så den fjerde er en fiolinkonsert, og den femte er den første klaverkonsert eller cembalokonsert vi kjenner til. Ingen hadde gjort det før, man hadde lavet fiolinkonserter, men man hadde ikke tenkt at cembalo, som egentlig bare var en sånn bass continuo instrument som angav rytmen, at det kunne brukes solistisk. Men det gjør det altså her, og brukes helt fantastisk solistisk. Bach hadde antagelig tenkt å fremføre det selv. Han var jo en utmerket musiker. Og så den siste, den er skrevet for bratsch og fiola da gamba og en del andre, men ikke fioliner i det hele tatt. Og det er mulig at han hadde tenkt seg at markgreven selv skulle spille fiola da gamba, for han gjorde faktisk det. Men det kommer altså ikke til å skje, fordi den aldri ble fremført. Og det er litt vanskelig for oss å forstå, at et sånt storartet verk ikke ble fremført. Men man skal huske på at Bach
var håndverker, så på seg selv som en håndverker. Han lavet ting etter oppdrag. Han gjorde det ikke fordi han selv hadde en stor trang, sånn som moderne kunstnere, de må uttrykke seg. Han uttrykte seg simpelthen fordi at folk ville at han skulle det, og at han kunne det. Og det vil si at de tingene han gjorde, de ble fremført én gang. Sjelden mer enn én gang. Og derfor så kunne han bruke dem om igjen. Eller kombinere dem slik han har gjort ved Brandenburg-konsertene. Og han var ikke slik at han trodde at hans kunst, hans musikk ville overleve ham. For det hadde aldri skjedd før. Altså, i det øyeblikket komponist døde, så døde musikken hans også. Fordi at man fremførte alltid helt moderne musikk, ikke gammel musikk. Men på 1800-tallet endret dette seg. På 1800-tallet så ble den gamle musikk sett på som mer verdifull enn den moderne. Og man begynte å fremføre. Bach ble fremført da Mendelssohn oppdaget den på ny. Og han ble stadig større. Og man kan si at hvis Johann Sebastian Bach hadde sett ned fra den himmelen han helt sikkert trodde han ville komme til, og sett hvordan situasjonen var i dag, så ville han bli ytterst forbauset over at hans egne komposisjoner, både for orgel og orkester, og ikke minst passionen hans, ble fremført så ofte. Ikke en påske uten at Matteus passion ble fremført, for eksempel. Så det var helt utenkelig for Bach selv. Men slik er situasjonen blitt. Han, som var en alminnelig håndverker, ble en stor kunstner, en av de aller største.